Når du vanligvis får liksom trøbbel med å gå rett opp av fellene og begynne å skli, da er det cirka sånn 30 grader bratt da, nærmere skredterreng. Så her hvor hun begge åt klei i sted, så har vi 28 grader. For å unngå skredterreng, så er det jo fantastisk nå på Varsom-appen å kunne bruke både bratthetskart og gi minst skreddutløpskarta deres. Men det er også greit ute i felt å kunne se for seg hvor det er skredterreng. Og et sånn bra verktøy for å øve opp blikket sitt for det, det er å gå med en sånn bratthetsmåler. Det finnes både analoge og digitale versjoner. Da kan du med sikt holde staven sånn at den tar igjen horisonten og leser displayet, så at her foran oss så har vi 28 grader bratt snø. Rett under skredterreng, med andre ord.